Hvilken rolle vil du si at drømmer har hatt i filmene dine? Eller hva er forholdet mellom drøm og film? Altså for meg så er det en og samme ting. Altså en drøm er jo en oppløst tilstand, en tilstand du ikke kontrollerer. En tilstand du eventuelt våkner opp av for at du kanskje hadde et mareritt, eller du våkner opp som ung. Filmspråket er jo det rikeste språket som finnes. Det som er fint med film, etter min mening, det er at det er et upresist verktøy. Det er upresist. Og god kunst skal jo være sånn at du stiller uten klær i ansiktet, som det heter. Altså at du stiller opp åpen og tar innover deg det du skal oppleve. Historie er våre handlinger nå. Altså det er det du beslutter deg for å gjøre i nuet, som blir både din historie og kanskje en del av andres historie, hvis du klarer å, hva skal vi, gjenskape den eller skape den i film, for eksempel. Men du søker jo etter en slags mening med, kall det mening med livet eller hva som helst. Altså, hva skal du gjøre mens livet går? Jo, prøv å finne ut av det. Og da er jo tiden ustoppelig. Så tiden er noe som både kommer og går samtidig. Får det aldri tilbake. Får det aldri tilbake, dessverre. Men i filmspråket så er det bare ett klipp, så er tiden oppløst.